diyor, akrabım onlar. Det her er jo selvfølgelig det eldste norske musikinstrumentet. Hæ? Det er ikke en kniv, det er en brummer. Og riktig nok så er den her laget av tre. De eldste brommerne vi har i Norge, de er laget i stein. Og det er en som er funnet i tub rett ved Saltstraumen med Bodø. Den er 5000 år gammel. Og så har det funnet en som er funnet enda lenger nord. Den er 8000 år gammel. Så kan dere tenke dere det at vi er inne i en hule i steinalder. Så kommer det noen inn med en sånn her. Ha det da, mamma. Men unnskyld, jeg måtte bare ta telefonen. Dette er jo en mobiltelefon, ikke sant? Ja, det er det. Det er en vikingmobiltelefon, for vikingene hadde mobiltelefoner, ikke sant? Ja. Er det noen som sa nei? Synes jeg hørte noen som sa nei? Selvfølgelig hadde vikingene mobiltelefoner. Dette er jo en gammel mobiltelefon fra vikingtid. Og det betyr jo selvfølgelig, hvor er min ku? Heldigvis for meg, så hadde broren min, han hadde hatt sommerjobb og tjent masse penger. Og kjøpt seg en sånn stilig sånn Samsung Galaxy med touchscreen uten knapper på. Og så ringte han tilbake og så sa han, og det betyr jo selvfølgelig, kua her! Har du rotet bort igjen nå, din dust? Men det her, det er et ganske fint instrument. Det her, det er en gusli. Den ble funnet i en by som heter Novgorod i Russland. Og så er det en veldig fin historie rundt den her. Det heter seg nemlig det at hvis du skulle bele til en vakker pike, det vet dere hva er, ikke sant? Du vet det? Ja. Dere andre vet dere det? Ja. Ja. Vet du det? Hva å bele til en vakker pike er? Ja. Du da? Du vet ikke det? Nei. Det er sånn at du går litt som bort til jenta, og så kommer du litt sånn og satt du kanskje litt av hva som du vet. At det kanskje... At du og jeg liksom at kanskje gifte oss litt eller noe sånt, eller? Nei, vet du hva? Det pleier å skje hver gang. Og vet du hva som er hemmeligheten til det? Det er innmari teit å komme på den måten der. Du må gjøre det med stil. Så derfor skulle du ta med deg guslen din. Fordi den her, den har ikke noe hørt under seg. Så det kommer ikke så mye lyd av den. Før du legger den ned på noe av tre. Derfor skulle du ta med den. Så skulle du gå bort til huset til jenta som du ville gifte deg med. Da skulle du synge en serenade, en flott sang, hvor du forteller hvor vakker og pen og herlig hun er, hvor høyt du elsker henne, om gull og grønne skoger hun får hvis hun gifter seg med deg. Så skal du synge den sangen, og mens du synger den sangen, så skal du sette lyren inn mot veggen på huset. Så vil hele huset spille med mens du synger. Så da vet dere det, dere som står bak og skuler på meg nå med bukser og ikke skjørt, at neste gang, Så er kravet stilt litt høyere. Så vet dere jentene det at dere behøver ikke å ta til takke med hva som helst. Og så må jeg bare si det der, det er ikke lov å banke opp foredragsholdere på denne markedet her. Jeg vant! Tusen takk for at dere ville høre på meg på innmari legget. Det er innmari gøy å...